Petter, hva har vi gjort? Vi har laget en aperitif mens vi lager vafler. Det veldig sant. Oi. Uansett så kan vi jo sette oss i stua og vi... Vi venter med. Kan dere gjøre det? Erik. Nei, vi venter med. Vi laser aperitif for dagen. Det var en slarvete dag da den norske gangen skulle gjennomføre en romantisk tur til en strilgråtende plass som han fikk fra. Det var homofil. Penismissunne Vidar kjørte sin sinnssyke traktorbil tidlig på denne våte dagen, mens KTTR ankom i sin stive racerbil sodomerende timer senere. Etter en tapende plenklipp hvor barmfagre Petter jobbet rødt, begynte de fire vinnende parene med sin prikkete singekos. Et svett partytelt ble reist påfølgende dag, og dette skulle vise seg å bli et flagrende sted å sove etter en vågende og sugende film. Bare derfor... Nei, bare spør fortsatt KT Erik. Han ble heit. Etter denne ulmende aktiviteten bestemte noen hvitmalte individer i gruppa seg for å dekorere en tykk brygge med frekke luftgeværkuler. De endte opp med å betale den lange seafood-kisen 4000 ball. Det var trist, og de ble glad. Faen.